Hei dere, og velkommen til en liten vlogg her. Jeg tenkte nemlig at jeg skulle lage en liten sminkevideo, fordi jeg får veldig mye spørsmål om hvordan jeg sminker meg, selv om jeg ikke helt kan skjønne det, fordi jeg ikke noen sånn supersminker. Jeg har fått til anledningen fått med en veldig fin kvise der, så det passer jo veldig bra. Men så jeg tenkte at jeg kunne sette i gang med det, men først så må jeg fortelle dere, herlighet. Jeg har nettopp sendt av gårde guttene, holdt jeg på å si, barna. Fordi de skal være borte hele helga, og altså det føles så rart. Det er utrolig deilig, samtidig som jeg kjenner på veldig sånn der jeg har så dårlig samvittighet, og det som er veldig rart er at Mikael er bortreist den helga her. Så jeg er helt mutters alene. Har bare liksom blitt headhuntet bort. Så i natt så skal de først være en natt hos noen, og så henter jeg de da i morgen, fordi jeg gjerne vil se de litt på dagen i morgen, og så skal jeg kjøre de videre til neste barnevakt, som de skal være til søndag hos. Så det er så rart at de skal være borte to netter. Det har ikke skjedd siden jeg var på føden og fødte Mionell. Da var Milian borte to netter. Men det skal jo bli veldig deilig også. Og i morgen så får jeg besøk av en venninne her som skal sove her sammen med meg. Så helt alene er jeg ikke. Og herregud, jeg skal jo kose meg. Shit, altså jeg har... Det som er rart, i dag er det liksom fredag, og jeg er så vant til at det er sånn frem til klokka tre. Så kan jeg på en måte gjøre det jeg skal, og så begynner ting, og så liksom må jeg hente guttene, og så er liksom dagen over, sånn min egen personlige arbeidsdag, og ja, min egen tidsdag da. Men det skal nytes, absolutt. Jeg klager ikke, vi er sykt heldige som har folk rundt oss, og besteforeldre som stiller opp. Det er det absolutt ikke alle som har. Så det er en himmel av luksus, men det føles veldig rart å skulle ta de bort to netter. Men nå har jeg laget meg en deilig iskaffe, koffeinfri for øvrig, for jeg har allerede hatt meg en kaffe i dag. Huden min er litt sånn, ja, hatt litt sånn en uke som ikke har vært så bra i det siste, men det er noe sånn. Ja, ting går jo sjeldent etter planen i Mina Paulsen sitt liv, så det ble ikke noe vlogg i går, fordi selv om kameraet mitt trodde jeg viste full strøm, så var det ikke så mye strøm igjen der. Så, da prøver jeg på nytt i dag. Jeg har nå sovet en hel natt, altså... I går så ble det en spontan tur på julebord, altså et alt for forsinket og mange ganger utsatt julebord med jobben min. Men nå hadde jo jeg da plutselig fri og hadde muligheten til å være med, så jeg dro ut med jobben og var litt spontan og var litt sosial. Så har jeg sovet en hel natt, og jeg våkna noen ganger rundt sånn 7-8, kikket på klokka på mobilen og bare, nei, jeg skal sove lenger, og sov til klokka 9:30, og så har jeg nå stått opp. Og spist frokost, sitter her i dag igjen med en ny iskaffe. Og nå tenkte jeg da å prøve å få lagd denne sminkehersens sminkevideoen, som jeg aldri får lagd noe til dere. Jeg har nå på forhånd brukt serum fra Eva Garden. Det heter Lifting Base. Ser sånn her ut. Det synes jeg gjør at sminka holder mye bedre. Nå bruker jeg foundation fra Kaja Cosmetics. Jeg har den i to forskjellige farger. 2W her og 2C her. 2W er litt lysere, 2C er litt mørkere. Jeg har enten blandet de eller brukt de hver for seg, alt etter som om jeg har self-tan eller om jeg er veldig bleik. Nå er jeg egentlig ganske bleik, men jeg tror jeg blander inn litt av den for det. Så bruker jeg da en fukta beauty blender til å blande det. Concealer, og akkurat nå så er jeg egentlig fortsatt på jakt etter den perfekte concealeren, sånn egentlig. Men jeg blander litt av de her to nå. Den her er fra Clarins, og den her er fra Maybelline, tror jeg. Maybelline, ja, Fit Me. Så jeg blander litt av de to. Sånn alt etter hvordan huden min er, så bruker jeg litt pudder over, men det er ikke nødvendig egentlig å ha pudder over denne foundation. Men akkurat nå så har jeg litt sånn dårlig hud og føler for litt mer dekk, så da hender det at jeg drar over litt med pudder fra Make Up Mecca, Hello Pretty, i fargen Bønn. Jeg tenker
dere at egentlig så hadde jeg lyst til å vise dere, for dere som har fulgt litt med, så har dere sikkert sett at jeg av og til legger en sånn sminke med eyeliner, eller med liner, som skyggeliner da. Men, og jeg hadde egentlig lyst til å lage den, for det var den jeg lagde i går, men det rekker ikke nå, så det får bare bli en sånn vanlig hverdagssminke, og det er jo for så vidt det jeg får mest spørsmål om. Og så får jeg lage en med den lineren en annen dag. Nå er det over til solpudder. Da bruker jeg dette palettet her fra Kaia Cosmetics. Det heter Sassy. Det har da sånn contouring, solpudder, blush og highlighter. Jeg bruker disse to sammen som på en måte contour, solpudder og litt blush. Og så er den veldig farget og pigmentert den der. Så den blander jeg litt med en annen highlighter som jeg har en gammel fra Chanel fra deg. Egentlig veldig glad i dette palettet. Da bruker jeg disse to til å legge i kinnben og panne. Så bruker jeg en sånn ganske smal børste sånn som det her til å legge litt kontur på nesa. Jeg er ikke fan av å legge noe sånn voldsomt greier, men det er bare en sånn liten skygge. Så blender jeg den litt ut igjen, så ikke den er så krapp. Så det er en sånn bitteliten skygge. Jeg vet egentlig ikke om det er så veldig synlig, men så er det litt blush. What's my purpose, what do I grab? A slippery surface, a heart attack. Så er det siste del av hudsminke. Da bruker jeg litt av den her, men jeg bruker egentlig mest av denne. Det er en highlighter fra Chanel. Den heter 12 Copes de Minute. Men det er en highlight blush. Den er kjempegammel. Jeg har hatt den i sikkert 10 år uten å kødde, liksom. Den er kjempegammel. Men det er masse igjen. Den blir aldri tom. Så den er jeg egentlig veldig glad i. Jeg kan nok dessverre ikke sitte og gi dere veldig masse sånn fakta og sånn som, det er ikke en Eveline Carlsen sminkevideo, det er her liksom sånn, ja det gjør du sånn og sånn med fordi sånn og sånn. Jeg har ikke så veldig god peiling på sminke, jeg har sett og lært, og så bare gjør jeg sånn som jeg har sett og lært. Så, og prøvd å feile litt selv selvfølgelig. Men i hvert fall highlighter, ettersom jeg har forstått, det legger man der som man vil at det skal lysreflektere litt og liksom fremheve litt. Så jeg legger det på neseryggen og i kinnbeina. Og man kan jo også, noen legger det litt på øyenbryna og på leppa og ja, litt sånne ting. Men jeg er ikke så fancy smancy, det må gå litt kjapt og greit også. Så det jeg av og til da gjør er at jeg bruker en setting spray. Jeg har heller ikke, det finnes sikkert mange bedre setting sprayer enn den her jeg burde bruke. Den er fra Maybelline i hvert fall. Så da bare sprayer jeg litt på med den. Da er vi over på øynene, så jeg bruker en vippetang til å vippe vippene med først. Det jeg kanskje får definitivt mest spørsmål om, det er hvilken mascara jeg bruker. At en all time favorite er den her fra L'Oreal. Det er L'Oreal Telescopic sin mascara. Ellers liker jeg også Lancôme sin Idol, eller hva den heter for noe, mascara. Får jeg av og til tilsendt litt forskjellig som jeg får teste, og da har jeg også fått testet den her fra Lavinde, som jeg har brukt nå i det siste. Veldig god, egentlig. Veldig fornøyd med den også. Får kjøpt på Vita og sånn. Nå begynner den faktisk å bli litt tung. Jeg har klart å dra av, så er det en sånn bunt med øyevipper. Altså dere ser kanskje at det er sånn en øyevipper der, og så er det et mellomrom før de er der igjen. Jeg har klart å dra av en bunt med øyevipper liksom, hvor idiotisk. Det jeg også pleier å gjøre er at jeg legger alltid mascara i to runder. Så jeg legger opp først nå, og så på andre øyet, og så lar jeg det tørke litt, og så legger jeg en runde til. Da føler jeg at de får litt mer tykkelse og fylde. Sånn, lag en med mascara påført. Bryna da, mens de tørker. Jeg er egentlig sånn helt ok fornøyd med den brynspennen jeg bruker, men det finnes nok bedre. Den er jo ekstremt billig, så til prisen sin å være, så er den jo veldig grei. Jeg bruker den som heter Brows on Fleek fra Makeup Mecca. Jeg børster bare bryna oppover. Og jeg er sånn, jeg liker egentlig ikke å måtte sminke bryna så mye. Jeg synes det er mye bedre å ha litt farge på de. Mine bryn er jo naturlig lyse.
Så de må farges jevnt og trutt. Og det jeg prøver å gjøre når jeg tegner brynene mine, er at jeg prøver å tegne inn litt hårstrå, strekete hårstrå, sånn at det ser mest mulig naturlig ut. Jo mer farge jeg har på brynene, jo mindre må jeg tegne, og jo finere blir det. Jeg har tegnet på bryna, så tar jeg og går over med en bryngelé med litt farge i, som gjør at håret ser litt tjukkere ut. Denne er fra Kaja Cosmetics. Den er ikke den beste jeg har prøvd, men funker helt greit. Da er egentlig det meste ganske klart, så da tar jeg og fjerner litt rester over øynene som jeg har fra mascaraen. Og så legger jeg et lag med mascara til, og så er det egentlig good to go til min hverdagslook. Ja, så da kan jeg gå over med min andre favorittmascara da, Telescopic fra L'Oreal. Så tar jeg et lite lag til, så nå ser dere hvordan øyeutbyene ser ut nå, og så legger jeg et lag til, så skal dere få se. I had to find a way to change, I had to leave to find my way. Ja, og da etter et lag til så ser de sånn her ut. Da er de litt tjukkere og fyldigere, føler jeg. Kanskje jeg må vise dere litt sånn. Fordi jeg vet ikke hvor godt dere ser i det lyset, men nå er hvertfall vippene sånn som det her. Det er min finished look. Det er forresten også veldig mange som lurer på, kan jeg vise deg i samme slengen, lurer på hvordan jeg lager denne tutten her. Den lager jeg bare ved å lage en lav hestehale. Sånn som det her. Avslutte siste runde med å lage en liten dutt, sånn som det. Resten av håret surrer jeg rundt på hester under strikket. Sånn som det. Så enkelt lager jeg det, den tutten der. Det er den simpleste og greieste hårsveisen som finnes, tror jeg. Ja, nei, da skal jeg komme av gårde og hente boysa mine og se de et par timer før jeg skal levere de videre til neste barnevakt for enda en barnefri natt. Det er jo helt insane. Håper i hvert fall dere likte videoen, og så har dere noen spørsmål, bare feel free to ask, og så skal jeg få laget en annen med øynskygge. En annen gang. Snakkes! Ha det!